class taking a joke. Noel har den beste plassen. Noel har den beste plassen. Bare vent på folket. Noel har beste plassen her. Nei, jeg har ikke den beste plassen, det er han. Vet du hvorfor? Vet du hvorfor? Vet du hvorfor? Fordi den er lalim. Og dette her er kort. Nei, det er det ikke. He's taking all of that, daddy. Pass på. Oh, hvis jeg kommer nærmere, drep den, pappa. Oh! Daddy, hvorfor beveger den? Hvorfor beveger den? Papa, you know what? This learning me patient don't sa game. Kasi don't sa game? I'm pushing. Fordi hele tiden jeg pusher, jeg dør hele tiden på en don't sa Rainbow Six Siege. Men hvis jeg venter, da dør jeg ikke. Nå må jeg være patient som det jeg gjør nå. Du vet patienten er viktig på spilling. Det er viktig for life, eller? Det er viktig for livet. Jeg får ikke noe fisk der, på båten. Jeg skulle ønske jeg kunne ha sånn der, fordi det holder still. Magbili tayo ng bagong float na, kasi tingnan mo yun. Float ni Tito Noel. Ay, nabalik ka niya ito yung fish mo. Tignan mo, binigyan mo siya ng mat. Daddy, pass po mo po ga. Daddy, hvis ikke pass po, da batay ka na. Daddy, er den Kobe Bryant's cap? Cap? Er det det? Ja, det er en symbol. Okay. Sjekk da. Sjekk. Ja, Nike, det er det. Real fire. Er det Kobe Bryant sin? Vent. Daddy, kan jeg få mobilen din litt? Jeg vil bare låne. Daddy, pass på maten. Hvorfor lukker den akkurat hånden her? Oi, oi, oi! Ja, det er Kobe Bryant sin. Jeg skulle ønske jeg kunne ha sånn der hatt, altså. Hvordan kjøpte han da? Kanskje han har vært i Amerika? Da de passer på maten! Ikke spise fisk. Buanka! Hvis du spiser den, jeg skal spise deg. Ja, gjør det, pappa. Mye bedre. Er du sikker på at det er sela? Sikker? Pass på maten. Ikke spis den. Da de kaster nære maten til ham. Jo, da de. Ok. Er det galt? Det er masse krabs der. Tror du jeg skal gå dit?
You meron? Meron? Pass po map mo, okay? Oo! You're not gonna take that because you... What are the song yan? Then I let dun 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 dun. Ayan yung mga rus anak yung rus rus isan. Yeah, yeah, heard that sa na million de gang yun ah. Umi yade. Kasi marami sila ngayon yung anak. Kasi lahat na ano for the full class, no? Are there your tefer? Wa are there your ta? May mare hat in Norge yan. Nay, no dera wa pa Philippines na. Wa yore dera? Why you were there, though? Oh, no. My graduation for the stage. Oh, and so cause it happened up. Yeah, cute. Men vi, dere, neste gang. Vi skal ikke kaste happened up, fordi vi har ikke hatt det. Men dere skal ha... Skulle ønske jeg kunne være på Filippinene. Ja, men dere skal feire, eller? En måned sånn. Drikke og party, en måned. Skulle ønske jeg kunne være på en Filippin og graduate. Da må jeg hente det fra pappa og mamma her på Norge. Og så skal jeg graduate her på Norge. I Norge? Jeg sa i Norge. Vet du hva? Mamma har jobbet litt og bare jeg må gønne deg i Filippin. Ikke på Filippin da? For det der hvis du har graduate der. Noen ganger du har ingen jobb. Mange folk har graduert der, ferdig på skolen, men ingen jobb. Derfor har alle fått gå lære. Du må gå på skolen. Også graduert. I hate the reflection down yung fiskestingen. I hate the reflection of, down of that. Because I think that's gonna sink. What the fudge. Pag mag-sink yan, that betyder at may fish na. Fikan fisk? Hindi. Wala pang fish. Siguro fikan ba mong fisk? Oi, battery low daw si. Huh? Battery low. Kasi hindi na. Bye bye.